Da kan jeg sa litt om dagsrytmen. Det var klokka 4 om morgenen. Så slo de på lyset. Og så slo de på en gong. Og så skrek de ut: Aufstehen! Ankleiden! Waschen! Altså stå opp, kle på og vask. Og så var det å komme seg opp da, og så prøve, for der var det var 500, det var innrettet til 150 der i sovesalen, men så var det ca. 500 som skulle ligge der. Og det ble jo opp til 3 i hver køye. Men vi kom oss da opp og fikk på oss klær og inn i vaskerommet. Og så måtte vi også på do da. Og så var det og etter vasken så var det frokost. Og da var det, som jeg nevnte, den brødskiva på 1,5 centimeter tjukk. Og så 1 liter med noe som lignet på kaffe. Og så etter kaffen så skulle vi stille opp i appell, som det heter. Hele leiren skulle telles. Og der ble det stilt opp 10 og 10 bak hverandre. Og så i bredden så mange som det var i brakka. Slik at da kunne de bare telle rekkene der, og gange med 10 så hadde de antallet. Og de som var døde i løpet av natta, de skulle også være med i antallet der. For de ble lagt da utenfor trappa der, så de var også med i antallet. Og på den måten så skulle hele leiren telles. Og det var ca. 50 000 i leiren der, og de skulle da telles brakkevis på den måten der, og legge seg sammen. Og det skulle stemme. Og det var ikke bestandig det stemte. Det kunne være flere omganger der. Og da kunne det, ja, om sommeren så gikk det ganske bra. Men da det ble høsten og vinteren og kaldt, da var det en sur fornøyelse å stå der. Og vi var jo ikke så veldig godt kledd. Vi hadde jo det der tynne leiertøyet. Det kunne ta opp til 3 timer før vi var ferdig med appellen. Så skulle vi stille opp i arbeidskolonner. Og vi norske, de fleste av oss, de skulle ut på en arbeidsplass, en fabrikk som var under oppbygging, et par kilometer ut fra leiren. Og vi marsjerte da i kolonne, med vakter på begge sider, og ut til arbeidsplassen. Og der var det da en oberkapo, overformann, og så var det flere underformenn, som da styrte med de forskjellige gruppene på arbeidet. Og jeg arbeidet da som sveiser på toppen for å skulle lage tak over en mursteinsbygning der. Og så var det en dag jeg hadde med meg en plankestum som jeg satt på når jeg skulle sveise. Men så var det en dag som strømmen ble borte, og så la jeg meg bare på ryggen på den planken og så opp i himmelen, og det var fint og varmt vær, og jeg synes jeg hadde det riktig bra. Og så plutselig så hører jeg et skrik, et brøl. «Ach, du Faulefger, willst du nicht arbeiten?» Og så kikket jeg ned,
Og der sto Oberkampet og hytta med den der knyppelen sin. Og så ser jeg at det er Strom ist weg. Strømmen er borte. Strømmen er borte. Ja, Strom ist weg. Aber bewegt euch, ja. Hadde ikke lov å være i ro. Men han torde jo ikke gå opp der jeg satt, så han kunne ikke gjøre noe mer enn å bare skrike. Og så for han videre. Og han for rundt, og det eneste han for rundt oss når han kom inn på en arbeidsplass, så skrek han ut, «Bevegt dere, ja! Bevegt dere!» Altså, vær i bevegelse. Og så var det borte på jordet der, var det en sånn provisorisk latrine. Og der var det mange sånne høl ved siden av hverandre bortover. Og så var det en dag jeg satt borte der, og da satt en annen nordmann ved siden av meg. Og det var ikke noe annet til tørk der enn sementsekker. Og han satt jo der og rev opp en sementsekk, så sementstøvet gøy omkring oss. Og så sier han, «Skal de støype at rasshølet på det sånn da?» Men det var, for å fortelle da videre om dagsrytmen, så var det 12:00, da var det middag. Og den middagen, den bestod av 1 liter med tynn suppe, som var kokt på enten kålrabi eller kålrabiblader. Og det var nok så med renholdet der, for når vi hadde spist bollen tom, så kunne det være en halv spiseskje med sand igjen på bånd i den bollen.